Ok, nå er det god. Arian, Arian, jeg lover deg, kjøper du en gang til, jeg vil ikke kjøre opp deg nå. Napp ut den harddisken din, plugg den inn her, avinstallere CS. Kast den i søpel. Åh. Au. Vent litt, Arian. Ok, gjør hva du vil. Dans ballerina, samme faen. Det er Jonas, han synte han. Det er Jonas, de ses. Omringer med idioter, vet du. Han er... Nei, det er sjukt hvis han drept meg. Ja, han rekker det ikke. Gå på oss om det. Success. Nice. Ser du? Se og ler, Arian! Oh man, I can't do anything. Stop it! Don't worry guys, I'll kill him. Okay. Oh, you're so fucking hot. I'm dead! Got a bomb also. Jeg var optimistisk for å ta det. Det er bra dere tror på meg. Er det noe? Kanskje ikke. Tar det på inn. Åh, gud, at han hadde dårlig. Det er god. Der, ja. Åh, der! Pikk han, Arian! Pikk han, han var ennå oppe! Han var oppe der! Han! Fossup! Fossup! Hva faen er det? Hadde du ikke drept han? Nei, nok er det gud! Aksja, du tar av Meld. Slapp helt av, boys. Slapp helt av. Dette går så bra. Nei! De kom så sent! Og sønn, du klarer det? Ja, man er det. Nei faen! Hva var det, bro? Jeg klarer ikke å være kjøtt.